Takk, president. Forslagstillerne viser til at i det forslaget som de fremmer her, så har dette tidligere vært fremmet for Stortinget tidligere. I 2015 så var det slik at Europa opplevde en historisk stor tilstrømming av flyktninger og andre migranter. Det ble registrert over 1,8 millioner grensepasseringer over Europas yttergrense i 2015, og det ble registrert over 1,3 millioner asylsøknader i Europa. Migrasjonsutfordringen førte til store utfordringer i Norge og Europa, og både Schengen- og Dublin-samarbeidet ble satt under betydelig press. I dagens situasjon er alt annerledes. Migrasjonspresset mot Europa er redusert, men det er likevel viktig å følge situasjonen tett og nøye. Som følge av den generelt usikre situasjonen i verden, så er det en stor risiko for økt tilstrømning av migranter og asylsøkere. Og regjeringen sender derfor i disse dager på høring et forslag om en beredskapsbestemmelse. Dette er viktig å få på plass dersom situasjonen fort skulle endre seg og forårsake situasjoner hvor vi ser at ankomsttallene kan gi store samfunnsutfordringer. Regjeringen styrer etter Granavolden-plattformen, som forslagstillerne også har vært med å vedta, og jeg er trygg på at dersom situasjonen skulle tilsige det, og at regjeringen finner det nødvendig å fremme de til dels inngripende forslagene som forslagstillerne foreslår, så vil nok Høyre kunne støtte det, slik vi tidligere har gjort. Så, president, innstillingen fra komiteen er at forslagene fra forslagstillerne ikke har vært vedtatt, og at samtlige partier, foruten FRP, står bak den innstillingen. Takk.